Velkommen, og etter siste ukes medieoppslag om at Høyre og Fremskrittspartiet og regjeringen vil bringe biblioteksaken inn I valgkampen, så skulle vi gjerne hatt en høyremann her, så vi får nesten spørre, det en høyremann I salen? Utifra latteren og dømme, så var det ikke det. Så, Aslak Sira Myhre, jeg antar at du vet mer om dette enn vi vet. Vidar, jeg vet alt. Men jeg har ikke lov til å si det. Nei, det ante meg. Nei, det sånn at det noen ting vi vet alle sammen, hvis vi tenker oss om, og det at regjeringen allerede når de gikk på, sa at de satsing på kultur ville komme særlig biblioteksfeltet. Vi vet også, skal jeg ha en tettere? Ja, litt sånn. Tettere der, regjeringen! Så bare for å forklare for de som ikke har fått med seg, jeg har fått ny jobb, jeg nasjonalbibliotekar, det betyr at jeg nå staten. Det betyr at der borte sitter den uansvarlige opposisjonen, og her sitter Høyre. Så var det klarlagt. Nei, det vi vet, det at regjeringen har sagt at bibliotek satsing I kultursektoren. Vi vet også at Toril Vidvei, når hun la frem kulturbudsjettet I fjor høst, sa at det bibliotekene som de litteraturhuset som regjeringen ville satsa på. Og vi vet at den posten som tilskuddsmidler til bibliotek som Nasjonalbiblioteket disponerer, den økt fra cirka 16 til nå 48. Millioner I løpet av to budsjetter årlig, altså at I 2015 deles ut 48 millioner, det da tippemidler, og at det varslet at det vil ligge på det nivået fremme. Det vet vi. Og så har regjeringen sagt at det skal legges frem bibliotekstrategi. Den skal komme I løpet av sommeren, det enda ikke gitt hva tid, og der kommer regjeringen sin politikk, og den jobber vi med nå, men siden det da regjeringen som bestemmer, og ikke nasjonalbibliotekaren som bestemmer den politikken, så ville det vært veldig dumt hvis jeg da begynte å si hvordan den ble før regjeringen la den frem, og da kunne regjeringen komme til å bli litt irritert på meg. Og det derfor jeg kommer til å svare litt svevende på sånne spørsmål som det videre. Ja, for det blir jo en ny rolle for deg å skulle svare svevende I stedet for bombastisk, ikke? Ja, jeg øver. Var dette svevende nok, eller var det, det noe å gå på? Bård Vegard, du satt her og presenterte SV sitt forslag til bibliotekløft med øremerking for bibliotekene, og det ble jo ganske så ille I Stortinget. Ja, kan jeg først få lov til å si sånn, takk for I fjor, holdt jeg på å si, eller til deg som var her. Jeg fikk sånn liksom déjà vu når jeg gikk inn døra, jeg holdt på å begynne med sånn, ja, hvor var jeg? Og så bare fortsette debatten fra I fjor. Men siden jo da Høyre borte og heller har sendt Aslak Sira Myhre til å representere seg for anledningen, så blir det annerledes. Det noe jeg gleder meg til for øvrig, for etter han har kritisert meg fra venstre på irriterende vis I utrolig mange år. Nå skal han få smake sin egen medisin. Det eneste jeg frykter at sånn jeg kjenner han, så vil han representere regjeringen og Høyre mye bedre enn de fleste Høyre folk. Men la nå det ligge. Det gikk dårlig med det forslaget, det helt riktig. Det fikk, altså, jeg vil si at det var selve forslaget gikk det dårlig med. Det ble nedstemt. Det fikk SV og Senterpartiet, tror jeg, sine stemmer I Stortinget. Og de grønne. Og de grønne, ja. Det også bra. Altså, da det tre partier av ni, hvis man måler på den måten. Så det den mest positive måten man kan måle det på. En tredjedel av partiene som representert på Stortinget stemte for. Men det skjedde noe annet mer positivt, og det var at I komiteinnstillingen, som kanskje noen når dere leser sånne ting, så ble det jo oppnådd enighet om, altså et stort flertall, eller brei enighet om, å gi beskjed til regjeringen om en styrking av biblioteker, på flere punkter som ble ramset opp der. Og det jo av og til sånn med forslag I Stortinget, at det blir ikke gjennomført fullt ut, men det fører til at de andre partiene følger dem og gir et slags svar. Og det tror jeg var det som skjedde med det forslaget her. Og det, ja, det åpenbart en positiv ting, og fører til blant annet at Høyre nå sier at de skal presentere et stort bibliotekløft før valget og gå til valg på det. Så du mener at du fikk lokka frem en debatt her og en bevissthet? Jeg fikk lokka frem den indre bibliotekaren I Høyrefolket I Stortinget. litt. Men hvis jeg skal være og alvorlig, så det kommer vi nok tilbake igjen til. Men mitt syn at
det mange ting vi kan gjøre på bibliotekssida, på biblioteksida, som jeg tror kommer til å bli debattert, og noen kommer til å bli gjort, fra, med utgangspunkt i Nasjonalbiblioteket, digital satsing, kompetanse, mange ting. Men den grunnleggende storsatsingen som jeg mener vi trenger, den har jeg sakte men sikkert de siste årene kommet til, at nok først vil komme hvis staten tar ansvar for en øremerket opptrapping til folkebiblioteket. Der var du i gang igjen. Ja, jeg må bare få si, ja, men det er grunnen, sant? Det er det her vi har sett av og til på et velferdsfelt. Vi så det på barnehagene, sant? Og da gjorde vi det, en øremerket opptrapping, så tilbake til kommunerammen. Vi så det på barnevernet for noen år siden, vi gjorde det. Nå skal vi ikke være klare at både FRP og Arbeiderpartiet har foreslått lignende ordninger for eldreomsorgen. Så når noen synes det viktig nok, så går det inn for det. Barnehager var alle partier til slutt med på Stortinget. Jeg ganske overbevist om at du ikke kommer til å nå ut til folkebiblioteket på gulvet med en sånn satsing, uten at du går den veien, fordi det for mange andre tunge lovpålagte oppgaver som vinner kampen om kronene i kommunene. Så det så. Lotte, vår langtreisende gjest, du kommer med, du la fra deg en bunke rapporter på benken her, og vi skal gå litt mer inn på hva du driver med. Men når du hører norske politikere snakke om bibliotek og penger, er det noe du har hørt før i Danmark, dette her? Ja, altså, nu håber jeg ikke kommer til at tale for hurtigt, så må jeg lige sige til, for det har jeg lidt en tendens til. Men, men finansiering og penge er jo et tilbagevendt spørgsmål, også i Danmark. Nu foregår de primære diskussioner på kommunal niveau, men hvad skal man sige, generelt så er bibliotekerne i den dag, der er lige udskrevet valg i Danmark, vi skal have valgt den 18. juni, og jeg må indrømme, at biblioteker og penge til kulturen er ikke det, der er det allerhøjst prioriteret, desværre. Men det er klart, at finansiering og, hvad skal man sige, bibliotekernes udfordring i forhold til dalende indtægter, offentlige midler, er klart det diskuterede område i Danmark også. Fortell litt om bakgrunnen for den bibliotektenketanken. Hva var det som utløste behovet for en bibliotektenketank? Altså selvfølgelig, kan man sige, det I diskuterer her omkring økonomi, har selvfølgelig været en anledning, altså hvad skal man sige, men det er egentlig ikke det, der er lidt mest interessant i forhold til at starte en tænketank, fremtidens biblioteker, som har fungeret i 2,5 år. Men det er nogle generelle udfordringer, som bibliotekerne står og har stået overfor omkring faldende besøgstal, digitalisering og hvad det nu ellers er, som I helt sikkert kender til i Norge også. Men hvad skal man sige, de helt primære, fundamentale afsæt for tænketanken var at sikre, at den udvikling, den biblioteksudvikling, der skete, skete på baggrund af viden. Altså et større, et bedre vidensgrundlag og mere evidens. For dem, der har tal, dem, der har evidens, de har også en langt større gennemslagskraft, de har en langt større magt til at komme igennem til politikerne, til de politiske niveauer. Fordi bibliotekerne er i Danmark ikke dem, der kommer højst på de politiske dagsordner. En politiker sagde helt ærligt, jeg kan lige så godt sige det, men der er ikke stemmer i bibliotekerne. Så derfor så kommer de ikke højt op. Så hvad skal man sige, en mulighed for at få skabt noget politisk debat, noget politisk synlighed omkring det, bibliotekerne gør og skal gøre i fremtiden. Så det at få en stærkere stemme baseret på nogle nye argumenter, nogle nye advokationsmuligheder, og var ligesom grundlaget for at starte en tænketank. Og så kan man sige, at i Danmark er det i hvert fald sådan, at hvad skal man sige, biblioteksdebatten, også den mere eksterne politiske debat, har været præget af de 10 samme mennesker, der har stillet sig op og talt bibliotek og biblioteksfaglighed. Så det med at få skabt en stærkere stemme, få flere til at gå ind i både de lokale og nationale biblioteksfaglige debatter har selvfølgelig også været rigtig, rigtig vigtigt. Og den sidste ting, som er fra min egen regning, jeg er ikke biblioteksmenneske, kommer udefra og ser på biblioteksverdenen, men den her monofaglighed, det at bibliotekerne har, i Danmark i hvert fald, har forstået sig selv meget ud for egen, hvad skal man sige, egen dagsorden, egen formålsparagraf, men også den måde, bibliotekerne er blevet set på af andre aktører. Det vil sige på skoler, børnehaver andre kulturinstitutioner. Altså blikket på bibliotekerne som en vigtig medspiller i forhold til at løfte nogle af de større velfærdsmæssige opgaver. Det har ligesom været afsættet for, at vi i hvert fald i Danmark har startet, eller 30 biblioteker og en lang række biblioteksorganisationer, blandt andet Danmarks Biblioteksforening, tog initiativ til at starte en tænketank. Så viden, debat og en stærkere stemme. Dette med tænketanken,
var, oppnådde dere noen raske resultater? Altså, var det noe quick fix for bibliotekene i å starte en tenketank? Jeg vil si at ikke noe quick fix, det har vært en prosess. Nå har vi arbeidet med det i 2,5 år, så man kan si vi har både arbeidet med å få skapt et vidensgrunnlag for bibliotekerne selv. Vi har lavet en av de største, hva skal man si, undersøkelser av brukere og ikke brukere for biblioteker. Fordi meget av den utvikling der har vært sket, har liksom vært sket på bakgrunn av mavefornemmelser og ikke på bakgrunn av fakta og data. Og så her for i starten av januar måned, der lanserede vi en undersøkelse omkring folkebibliotekernes samfunnsøkonomiske verdi, hvor vi var inne og vise at utover at danskerne både bruker og ikke bruker er riktig glade for bibliotekene, så har det rent faktisk en effekt på BNP, det vil sige på det store nationale regnskap innenfor den måde som bibliotekene arbeider med, med fritidslesning og den effekt det har på uddannelse og derfor på produktivitet og lønninger. Og det har haft en effekt, fordi vi særligt på lokalpolitisk plan har fået politikerne til at forholde sig til bibliotekerne, været ude at tænke og har bibliotekerne på den, hvad skal man sige, lokalpolitiske dagsordner. Så ja, det har haft en meget, meget stor effekt, fordi vi nåede rigtig, rigtig langt ud, både til politikere, men selvfølgelig også i pressen, fordi det er det første gang, hvor vi i Danmark har været ude at værdisætte på kroner og øre, hvad bibliotekerne egentlig betyder for samfundet. Mm. Aslak, dette med å sikre bibliotekutvikling, det faller jo på deg, og er det sånn at Nasjonalbiblioteket nå vil ta med seg folkebibliotekene i kanskje større grad enn før? Nasjonalbiblioteket har jo det store problemet, eller den store styrken, at vi ikke driver folkebiblioteker. Det man husker når man diskuterer dette i Norge, så diskuterer vi folkebibliotek i Norge, i vårt langstrakte land, med 19 fylker og 428 kommuner i dag. Og der er bibliotekene selvstyrte, altså de kommunalt styrte. Å være kommunalt styrt i Norge og kommunalt styrt i Danmark er to forskjellige verdener. Fordi at sentrum-periferiaksen og forholdet mellom sentrum-periferi i Norge og Danmark er vidt forskjellige, og de geografiske kommunestørrelsesforskjellene og alt annet er veldig store. Ulemper med at det er sånn, er at det er veldig vanskelig å lage en nasjonalpolitikk, som Bård Vegar også opplevde når han skulle legge det opp, ikke sant? For at du har nasjonalbiblioteket, har ingen styring, så du kan ikke instruere et eneste bibliotek til å gjøre en eneste ting. Det eneste vi kan gjøre, det er hvis man ikke ansetter en biblioteksjef som er biblioteksfaglig utdannet, så kan vi komme med pekefingeren. Det er det eneste vi kan korrigere. Alt annet er indirekte stimuli på et eller annet vis. Sånn at når vi jobber med folkebibliotekene, så må vi jobbe på en måte hvor vi henter kunnskap, stimulerer med tiltaksmidler, finner ut hva som skjer og prøver å hjelpe til. Og det er et arbeid som jeg, måtte, jeg skulle til å si stilte til valg på, men jeg har ikke stilt til valg. Jeg er blitt ansatt for å gjøre det. Altså det er noe av satsingen på folkebibliotekene, satsingen på å utvikle folkebibliotekene som litteraturhusbibliotek, møteplassbiblioteker, uavhengige arrangører og formidlere, og digitale arenaer. Det er noe av det som er programmet som vi skal jobbe med. Nasjonalbiblioteket allerede tar en rolle og skal ta en viktigere rolle. For eksempel så sitter det to i salen her, som er nylig ansatt, Monica Helvig, som var nestleder på litteraturhuset, skal nå jobbe som biblioteksutvikler på Nasjonalbiblioteket med å hente den kompetansen som er utviklet på litteraturhuset og reise rundt i bibliotekene, prøve å spre det, finne ut hva folk kan, diskutere med andre, hente inn kunnskap igjen som skal ut. Så ja, det skal vi satse på. Det skal vi jobbe med. Det har en jobb med også nå, men noen av tankene at det arbeidet skal gå bli sterkere. Så har jeg en tanke, men dette er jo min tanke om at biblioteksektoren i alt for stor grad vender seg innover. Når jeg reiser rundt på biblioteker i Norge, så er det nesten som å reise i RV i gamle dager. Det er omtrent like mange mennesker, og man vender seg like mye innover. Og ofte er det de samme menneskene også, merkelig nok. Men poenget er at man finner de plassene man er ulike, eller det man er misfornøyd med. Finn fem feil, eller finn forskjeller. For folk ut forbi oss, de på en måte 5 millionene som forholder seg til 2,5 tusen bibliotekarer, så er det ikke sånn. Et bibliotek er et bibliotek, et bibliotek. Et nasjonalbibliotek, et folkebibliotek, et skolebibliotek eller et universitetsbibliotek er først og fremst et bibliotek. Og sånn må vi også agere. Sånn opplever jeg det også. Sånn at nasjonalbiblioteket, ja, vi er i staten, og folkebibliotekene er kommunen, fylkesbibliotekene er fylket, universitetsbibliotekene er universitetene. Men vi jobber med det samme, og må i mye større grad virke som en enhet. Sånn at målet mitt er at nasjonalbiblioteket og folkebibliotekene skal puste sammen ut til 5 millioner mennesker,
så at vi virker tettere sammen enn vi gjør per i dag. Dette ja, vakkert å høre på. Det var fint. Det nesten poetisk. Og... Ja, det veldig... Ja, det skal skrive. Men så vil jeg bare ta opp en annen ting når du spør om det i dette. For de har gjort en annen ting i Danmark som jeg veldig skeptisk til, som jeg synes viktig å ha i forhold til hvor vi henne. Jeg vet ikke alt om hvor man i Danmark, men i Danmark så gikk dere inn og tallfestet. Hva den årlige verdiskapningsverdien av bibliotekens virksomhet? Og så tror jeg dere kom frem til et tal på 6 milliarder, var det ikke? Og der har jeg, om det har jeg to ting å si. Det en veldig dårlig idé å gjøre i Norge. Hvorfor det? Ingen spør oss om det. Hvor vi henne? Det ikke noe krav fra noen politikere, noen plass i Norge, at nå må bibliotekene vise at de samfunnsøkonomisk lønnsomme. Det ikke noe krav fra næringslivet. Senest i går så var en næringslivstopp ute og sa hvor viktig bibliotekene var. Det eneste du hører derfra det. Det ikke noe krav fra ordføreren. Det ikke noe krav fra fylkesordføreren. Det finnes ingen sånn samtale i Norge. Hvis bibliotekene nå går ut og sier nå skal vi jammen vise tallfestet verdien vår, så hiver vi den ballen opp. Vi hiver den opp, se. Vi må gå til kroner og øre for å vise verdien vår. Vi må vise at verdien vår kan tallfestes på samme måte som inntekt ved statsbudsjettet. Men det ingen som ber oss om det, fordi at det en tverrpolitisk enighet i Norge om at bibliotekene viktige og skal satses på. Så kan jeg si hvordan får det til, det en annen ting. Men der ikke problemet. Det andre at tale. Hvis man først skal gå inn på barnehalvdelen tal her, hvis man først skal gå og leke på den barnehalvdelen, 6 milliarder. Et piss i havet. Unnskyld meg, hvis vi snakker om verdiskapningsdelen, inntektssiden av statsbudsjettet vårt, hvor mange timers oljeboring det vi snakker om? Hvor mange kraftverk, hvor mye av hydro, hvor mye fisk det vi snakker om? Og tror dere virkelig at verdien av de danske folkebibliotekene så liten? Altså verdien mye, mye større. Vi må ikke, jeg tenker at inntil vi blir tvunget til det, så skal vi ikke redusere verdien av folkeopplysning, dannelse, lesing og kunnskap til et så bitt det bitte lite tal. Altså, nå... vi driter oss ut på den måten der. Nå skal jeg sige, at de 6 milliarder heller ikke alt. Vi har ikke regnet på hele bibliotekerne, hele folkebibliotekernes virke. Det er jo selvfølgelig meget, meget mere. Men man skal sige, det som jeg tror, du siger, der er en... Der er ikke nogen politisk uenighed om, at bibliotekerne gør et fantastisk stykke arbejde. Det får du ikke nogen politikere til at sige. Men i det øjeblik, du har nogle tal, og i det øjeblik, du kan gøre opmærksom på, for det som egentlig er, hvad skal man sige, det mest interessante tal i den undersøgelse, vi har lavet, det er det, hvad skal man sige, bibliotekernes effekt på læring, på uddannelse. At det rent faktisk i sidste ende har en voldsomt stor betydning for, om bibliotekerne er til stede. Der kan du få en politisk debat om, hvad det er, man vil med bibliotekerne. Fordi at det giver en anledning, det giver et nyt indspark til en politisk debat. Og det giver også, hvad skal man sige, fra en biblioteksfaglig side, en mulighed for at åbne en debat og en diskussion omkring, hvad de lokale politikere egentlig vil med bibliotekerne. Og så dernæst, som jeg også indledte med at sige, det er ikke kun, hvad skal man sige, den politiske side. Det handler jo også om, at man fra andre aktører, for eksempel fra skolernes side, fra folkeskolernes side, får et nyt blik på bibliotekerne som en essentiel partner i forhold til at sikre læring. For udover at det er kroner og øre, så har vores undersøgelse rent faktisk også vist, at bibliotekerne kan være med til at bryde den sociale arv, fordi at din sandsynlighed for at få en uddannelse bliver øget, hvis du bruger biblioteket som barn. Og det er på trods af at din forældres uddannelse og din forældres indtægter. Så jeg vil sige, at have nogle tal, om de er store eller små, vi dækker ikke det hele, så giver det i hvert fald en anledning til debat og nogle nye indsigter i forhold til, hvad det egentlig er for en effekt, det har. Hvad er impacten af bibliotekernes indsats? Både jeg og så slag. Det er jo bare land som Norge og Kuwait og sånn, der man kan si at 6 milliarder kroner, det er bitte lite. Men... jeg synes du har et viktig poeng, Aslak, i det at altså, det er en sykdom i Norge, at vi skal måle absolutt alt, telle det sammen, for at det skal legitimere seg. Men jeg synes likevel du hadde litt defensiv tilnærming til, ingen stiller spørsmålstegn om biblioteket er viktig, derfor trenger ikke gjøre det. Fordi det er sant at ingen viktige politikere eller viktige næringsledere stiller spørsmålstegn med det, men ingen viktige politikere eller ingen viktige næringslivsledere løfter det heller opp som det viktigste.
Det er alt for mye en øredøvende taushet på en godt og vondt. Aldri noen som sier det negativt. Alle politikere av en viss kaliber må si at det er bibliotek. Det er superviktig i Norge, og det må vi ha, og så videre når det blir spurt. Men når hørte du det komme opp I en landsmøtetale eller, en, eller I TV-debatten før et valg eller sånne ting? Og det trenger jeg. Og, da, og hvis jeg får gjøre en sammenligning med barnehager, for når hvorfor gikk barnehage til å være noe litt sånn der småbarn og liksom sant og sånn småtteri I politikken til å være liksom top of the list fordi det ikke lenger bare ble et spørsmål om barn måtte ha sted å være men det ble et spørsmål om kvinnelig yrkesdeltakelse om læring og utvikling av barn om alt det store og derfor synes jeg det Lotte har et poeng på det at vi må gjøre bibliotek ikke bare til et velferdstilbud som der ute lokalt, men til kunnskapspolitikk, til næringspolitikk for den saks skyld. Altså det skal være med å utvikle næringen rundt omkring, til språkpolitikk, til alt det store det og betyr I samfunnet. Og da blir det plutselig også naturlig at nasjonen og staten skal ta mer ansvar for å gå direkte inn og gjøre noe med det. Og Astrid ga en presis beskrivelse av det kommunene på godt og vondt det gode det men det gode med stor kommunal handlefrihet I Norge det at vi et mangfoldig land det, vi finner smarte gode løsninger det forskjellighet som ligger der men det dårlige ved det at når vi virkelig må trå til så har vi ikke virkemidler ikke bare på bibliotek men på andre sidene og derfor, altså, det kanskje en hang-up men vi må løfte den debatten om at det her et stort spørsmål noe staten må inn og ta et overordnet ansvar på en annen måte enn nå Aslak Altså det siste her det Stortinget og regjeringen som avgjør, og den må du ta med de, det har du for så vidt gjort, og det, jeg må forholde meg til at det overveiende sannsynlig at det ikke finnes noen flertall I Norge I overskuelig fremtid som vil øremerke statlige penger til bibliotekene. Og det må jeg på en måte planlegge ut ifra. Og hvis bibliotekene rundt omkring I Norge planlegger ut ifra noe annet, så vil de få et problem. Så det virkeligheten, og I den virkeligheten, så den store utfordringen nå som bibliotekene bekymret for, og det med god grunn, det heter kommunesammenslåing. Fordi at den regelen og loven som normerer antall bibliotek I Norge, sier en ufagutdannet biblioteksjef per kommune. Så kan du samarbeide interkommunalt, men du må ha en ansvarlig I hver kommune. Hvis man skulle fått en kommunesammenslåing som gikk fra 429 til 250 kommuner I Norge, så kan du automatisk miste 240 biblioteksfilialer. Jeg tror ikke det noe ønske om det. Altså, jeg tror ikke at det på en måte intensjonen bak kommunesammenslåing eller kommunereformen I det hele tatt. Men jeg tenker at det kreves politisk håndverk som jeg ikke kan ta for å sikre at det ikke blir en konsekvens av det. Og så kreves det en annen ting. Altså det politiske håndverket, det må både Vegard og andre politikere på Stortinget gjøre. Men det kreves også et biblioteksfaglig håndverk for å forhindre det. For hva det til sjuende og sist som skal forhindre at Volda kommune eller Osterøy kommune legger ned sitt bibliotek når det blir en del av Ørstavolda kommune eller av Stril kommune utover I Bergen? Altså, hva skal forhindre at den filialen forsvinner? Det eneste på sikt som forhindrer det, det at befolkningen I og rundt den filialen opplever biblioteket som så viktig at det umulig for en politiker å legge den ned. Og hva må vi gjøre da? Da må vi sikre at bibliotekens enorme styrke fortsatt bevarer. Så det må vi huske at I Norge står bibliotekene sterkt med det mest populære offentlige tilbudet I alle norske kommuner, biblioteket. Utlånet går ikke ned. Besøket fortsatt sånn at halvparten av Norges befolkning hvert år innom et bibliotek. Altså det enormt, altså det står enormt sterkt. Dette ikke en krise. Dette en enormt sterk institusjon. Det må man beholde. Men så tror jeg at ideen av hva biblioteket alt for knyttet til det 20. århundre. Altså jeg tror at folk glad for at man har bibliotek, folk positive til det, og så tenker mange at det snart går over. Det vil forsvinne på sikt, litt på grunn av Google, og litt på grunn av at alt det andre legges ned, samvirkelaget, bokhandelen, pladebutikken, bedehuset, folkets hus, alt annet forsvinner, så biblioteket forsvinner snart også. Jeg tror det feil, men jeg tror at den jobben vi må gjøre for å forhindre det, det å vise hva det nye innholdet I biblioteket Og da tenker jeg at det arbeidet med møteplassbiblioteket, som vi har her, som vi ser et eksempel på nå,
Altså den plassen hvor folk har arrangementer, hvor folk treffes, hvor folk kan sladre, hvor folk kan ta en kopp kaffe, hvor idrettslaget er, hvor du forstår å ta debatter og forfatter med dem og gjøre det. Det er den ene siden av det. Og den andre er, slutt og bråk, det andre er at biblioteket må være et digitalt tilgangspunkt. Altså at du opplever at også i den digitale virkeligheten, og ikke bare den analoge, er biblioteket avgjørende for deg. Og de tingene der må vi fylle bibliotekene med. For uavhengig av kommunestrukturen, så må folk oppfatte at det er viktig for dem å ha et fysisk bibliotek i nærheten av seg. Og det er en jobb for bibliotekene, som må Bård Vegard sikre det politiske. Ja, og jeg vil gjerne stille deg et konkret spørsmål, Bård Vegard. Er det sånn at vi har forsømt oss? Har vi glemt å legitimere biblioteket? Tatt det for gitt? Og er det det vi nå driver med? Vi har tatt det litt for gitt. Altså, men sant, det viktig med nyanser her. Den positive beskrivelsen av norske biblioteker, oppslutningene har, plassen det har hos oss, hvor viktig det er som Aslak gir, den er jo riktig. Og derfor er det jo, altså det er jo, selv om du møter mange av de samme som i gamle RV, så er det jo mange flere som liker biblioteken som likte RV, og SV dessverre, må jeg innrømme. Så heldigvis, sant, så står, det står mye sterkere enn noen partier i Norge gjør, for å si det sånn. Men jeg opplever likevel den der, det er en sånn, altså det er en sånn en ting vi tar litt for gitt, en taushet rundt det. Og jeg er helt enig i at det betyr noe for deg i hverdagen er viktig, men det er også viktig at det betyr noe for hva Norge skal være, sant? Altså at vi kan tegne et bilde av at bibliotekene ikke var det forrige århundre, men det neste århundre. Så hva er det, liksom det her, hvorfor er det betyr noe for den for kunnskapen vi skal leve av om 40 år? Hvorfor er det her er framtidens måter å skaffe oss læring og innsikt på? Mm. Og alt det synes jeg er enormt viktig. Så skal, det her, jeg skal love siste gangen jeg skal ta opp det med øremerking og alt det. Men, sånn, en embedsmann må jo følge den politikken hans regjering følger, og legge den til grunn, det skulle bare mangle. Sant? Men hvis politikere på venstre siden hadde sagt det samme noen år før barnehageløftet, barnevernsløftet eller you name it om kulturløftet for den saks skyld, så hadde det aldri blitt noe av. Politikkens idé og kjerne er at du kan gjøre det som ikke ble gjort i fjor. Du kan gjøre noe annerledes og bedre. Og at det er realistisk, ja, kulturløftet 1%, det fikk vi til. Problemet med det var blant annet at det ikke gikk til biblioteket. Altså det gikk til masse ting rundt omkring i Norge, doblet kulturbevilgningene, men vi kan også dokumentere at andelen til bibliotek gikk ned. Men det er klart det er mulig å få med partier som Arbeiderpartiet og Senterpartiet og KrF og Venstre og sånt på det her. Det er bare sant, det er kjempefine partier, det er bare så treig av og til. Sånt? Men de kommer til å komme hvis vi gjør en jobb. Altså de kommer til å komme etter oss hvis vi gjør en jobb. Jeg tror du snakker til koret ditt, og det må si preaching to the choir. Så det var siste gangen vi hørte Ø-ordet. Lotte, hvor stort var behovet for å legitimere biblioteket i Danmark, i bibliotekets plass i samfunnet, da dere startet opp? Altså jeg vil si, jeg tror der har vært riktig, riktig stort behov for å få et fornyet fokus og noen, hvad skal man sige, noen nye innspark i debatten, fordi debatten har, som jeg hører jeg begge sige, været præget af de samme diskussioner. Men i lige så høj grad har det også været rigtig, rigtig vigtigt at få nye mennesker, hvad skal jeg sige, nye bibliotekspersoner ind i debatten. Fordi debatten har været, hvad skal man sige, den biblioteksfaglige debat har været præget af, at det har været de samme personer, som har været i biblioteksverdenen i mange, mange år, og få nogle yngre kræfter og få nogle nye mennesker ind i debatten. Og der har tænketanken også været med til ligesom at prøve at få motivere og presse flere biblioteksfolk ind i debatten. Så det handlede både om at få nye argumenter, nogle tal, noget data, noget evidens ind i debatten, og så få flere stemmer ind i den her biblioteksfaglige debat og diskussion. Men er dette så farligt da, Aslak, selv om vi ikke sætter en sum 6 milliarder, så er det så farligt at få fakta på bordet og kunne bruge det? Fakta er aldrig farligt, men da må jeg da stille dig et spørgsmål videre. Når et team af økonomer har sat sig ned for at beregne den samfundsøkonomiske værdiskabningseffekten af bibliotekernes bidrag ind i uddannelsessystemet som voksende læreevne og evne til at tage sig til uddanning, er det fakta?
det fakta I debatten? Aksepterer med et premiss at du med hjelp av en eller annen formel som Oslo Economics eller Rambøll eller andre har utviklet for anledningen kan komme fram til fakta om det en bibliotekar eller et bibliotek gjør I sitt nærmiljø? Altså, jeg så mye humanist av akademisk legning at jeg går ikke med på at det fakta. Det tvert imot en sjuke. Og det ikke en sjuke du trenger å gå inn I før du må. Og I det øyeblikket noen sier vi tjener for lite penger på biblioteket, det har ingen verdi for oss, vi må få det vekk for et samfunn har ingen nytte av dette, vi har ikke råd til dette lenger. Så skal jeg gå med, da skal jeg gå med Lotte, så skal jeg komme med et sånt regnestykke og få det opp og jobbe med det. Men I en situasjon hvor forståelsen faktisk større enn det, så det ikke de faktaene vi har. Jeg vil ha fakta om e-bokutlånet, antall arrangementer, hvem som bruker det. Jeg vil ha fakta om utlånet, hva folk tenker, hva folk ønsker seg og alt andre. Alle de faktaene, ja, jeg vil gjerne ha fakta. Men akkurat det talet der, føler jeg ikke et så jækla stort behov for. Det jo fordi at når man gjør det med alt annet, så ser jeg det talet og tenker, altså, tror du på det? Tror du på dette talet? Du må passe deg noe avslag for en vakker dag så kommer Jan Tore Sander og pålegger deg og regner ut jeg helt enig I det altså, som jeg sa I sted det en sykdom at vi tror vi kan måle alt fordi verdien til biblioteker og en masse annen ting I samfunnet kan aldri fullt ut måles men den kan vises fram og verdsettes den kan den, sånn at flere forstår den for eksempel hvor viktig biblioteker for kunnskapsutvikling I Norge men hvis jeg får lov til å bringe for vi var innom det med kommunesammenslåing og det er en reell og aktuell debatt om bibliotek så det et par momenter der jeg har lyst til å si, det første jeg villig til å være det svært mye han må jo igjen jobbe for regjeringen som ønsker en sterk kommunesammenslåing men jeg villig til å være det veldig mye på at det ikke blir en storstilt kommunereform I Norge jeg tror ikke det blir 200 kommuner eller enda mindre etter den stortingsperioden her bare fordi de fleste, altså, drar rundt og spør høyreordførere. De vil ikke slå sammen med en høyreordfører, en senterpartiordfører I nabokommunen. Jeg bor jo I en region I Norge, det nesten bare høyreordførere. Og det alle kjennetegnet at jeg ikke har begynt prosessen enda, ikke har lyst til å bli sammenslått med noen andre. Men noen steder kommer det til å skje. Og der det en reell utfordring, og en ganske viktig debatt, hva skal vi gjøre med det. Og det noe kanskje også Lotte kunne si noe om, fordi Danmark har jo hatt, det en helt annen geografi, men de har hatt en stor kommunereform. Og en av de tingene jeg synes da viktig, jo hvordan kan vi sikre at bibliotekene når ut til like mange, helst flere mennesker I det, uten å bli sånn konservativ at en hver filial må ligge på nøyaktig samme sted som det alltid har gjort. Det tror jeg en viktig debatt der det skjer. Det skal Lotte få si noe om, men Aslak, du ville ha en kort replikk. Jeg tror fortsatt vi har lov til å tro ting. Jeg tror heller ikke det blir en stor kommunesammenslåing. Og etter at Arbeiderpartiet sitt landsmøte snudde, så det ikke noe flertall for dette på Stortinget lenger. Men grunnen til at jeg refererer det at dette det biblioteksjefer I Norge går rundt og frykter og tenker på. Altså, dette det jeg får meldinger innom. Hva skjer hvis vi har kommunesammenslåinger? Hva skal vi gjøre da? Så at det reelt eller ikke... Og noen plasser skjer det. Dette en veldig konkret problemstilling. For folk der ute, og så tror jeg at som bare for å avslutte den der utregningsdebatten, altså jeg tror ikke det noe problem altså hvis SV på Stortinget la frem et forslag at man skulle regne ut samfunnsverdien av bibliotekene, så tror jeg fort man kunne fått flertall for det forslaget på Stortinget så jeg tror ikke det noe problem å få politisk flertall for at det skal regnes ut det mer behovet som jeg... Det gjelder at dette blir mellom oss at ingen spør ikke sant? Nei, jeg har ikke fått noen instruks om vurderingen av Stortingets vilje til å vete dette. Det har jeg ikke, altså. Lotte, Danmark har hatt en stor kommunesammenslåing. Hva skjedde, og hvilken rolle har dere I den videre utviklingen av det som skjedde? Altså, nu det mange, efterhånden mange år siden, 2007, vi havde en kommunesammenlægning, og der gik vi fra rigtig, rigtig mange kommuner, 273, tror jeg det til lige omkring de 98-98. Og det har selvfølgelig også haft rigtig, rigtig stor betydning for, hvor mange hovedbiblioteker, der har været. Så hvad kan man sige, vi gik fra omkring at have omkring de her 800 biblioteker til 450 I dag. Så det har haft en rigtig, rigtig stor indflydelse. Men nu var jeg ikke selv I bibliotekskredse på det tidspunkt, men... Det, som jeg har hørt, det diskussionerne var der alligevel.
diskussionerne om, hvor mange biblioteker, hvor mange hovedbiblioteker kan man have i et lille, et lille land som Danmark, hvor vi ikke har så store geografiske forskelle, som der er her i Norge. Så hvad skal man sige, kommunesammenlægningen var egentlig bare kulminationen på en debat og en udvikling, som alligevel ville have foregået. Og jeg tror, at efter de, hvad skal man sige, en indkøringsfase, så tror jeg egentlig, at de fleste tænker, at det var okay. Men den kører stadigvæk. Den kører jo stadigvæk i forhold til på kommunalt niveau omkring filiallukninger. Hvad er det egentlig, hvor er det egentlig, vi skal satse? Skal vi satse på de store superbiblioteker, dem som kan det hele, som har det hele, som har rummet, som har de fysiske faciliteter, som gør, at man kan tiltrække nye brugergrupper? Og det, at du har et nært lokalt bibliotek, fordi vi også ved, at det med afstand har super stor betydning for, om du overhovedet bruger biblioteket. Så man kan sige, at diskussionen foregår stadigvæk, selvom vi har været igennem en stor omlægning, en stor omstrukturering. Og jeg vil lige knytte en kommentar i forhold til det, for det vil jeg lige byde ind med i forhold til, hvad er det, du diskuterer bibliotek og bibliotekernes fremtid og biblioteksudvikling på baggrund af. Makroøkonomi og 6 milliarder er måske ikke fakta, men hvis du nøjes med at diskutere, hvad det er, du vil med dine biblioteker på baggrund af antal brugere og brugertilfredshed, jeg tror ikke, det bliver ambitiøst nok, for du når ikke frem til at sige, hvad det egentlig er, og de diskussioner og politiske debatter om, hvad det er, vi vil, hvad er det, vi vil med vores biblioteker i fremtiden. Og det tror jeg ikke, man gør på baggrund af, hvad skal man sige, output, det vil sige ren aktivitet, men du bliver nødt til at kigge på, hvilken betydning har det, og det kan man eksemplificere ved for eksempel at gå ud og regne på det, og de 6 milliarder. Og tak. Ja, de 6 milliarderne tror jeg er et blindspor i å ta litt som øremerking og ta mer om det nå, men poenget er at det som er bibliotekets legitimitet, tenker jeg, og det som både folkebibliotek og nasjonalbibliotek, og for den slags skyld fylkesbibliotek og forskningsbibliotek, det er folkeopplysning. Folkeopplysningstanken, dannelsestanken, kunnskapssenteret og gratisprinsippet. Det var det når folkeboksamlingene ble i folkebiblioteket i Norge for 100 år siden, og det er det fortsatt. Og behovet for det er ekstremt viktig. Vi ser det på hvem som er brukergrupperne. Vi ser hvem som er der. Samtidig så ser vi en annen tendens, et annet trend som jeg så vidt var inne på, og det er at samfunnets møtepunkter, lokalsamfunnets møtepunkter, forsvinner. Som jeg sa, samvirkelaget, bedehuset, bokhandelen, bladebutikk hvis man hadde det, postkontoret, alt dette forsvinner. Det blir over i en distribusjonskanal som digital. Ikke sant? Både ideologier og varer distribueres digitalt. Det som du da ikke får, det et møteplass. Du får en fragmentert distribusjon og handel på samme måte som kriser i forretningsmodellen til aviser og forlag gir en fragmentert offentlighet. Facebook er en bitteliten fragmentert offentlighet. Hvis jeg har 4000 klikk på noe jeg har gjort på Facebook, er det like mange klikk som jeg har hatt lesere i et leseren legger Suldalsposten. Og Suldalsposten er en bitteliten avis, men det sier noe om hva man oppfatter som stort på nettet og stort i den fysiske verden. Altså offentligheten fragmenteres, lokalsamfunnet fragmenteres. Og i møte med det, så er biblioteket sentralt. For at biblioteket fortsatt finnes, og kan være den møteplassen, og ta den rollen. For at folk har behov for å møtes fortsatt. Og lokalsamfunnet har fortsatt behov for at folk møtes, ikke for å møtes, for nå skal vi diskutere kommunens utviklingsstrategi. Der kommer det jo ingen. Men kanskje for å høre en forfatter snakke, eller for at idrettslaget hadde møte, eller for strikkeklubb, eller Gud vet hva det var, eller en annen type arrangement hvor det var kaffe og noen andre treffer, og så slenger du drit, og så småsnakker du, og så sladrer du litt, og så får du vite hvem som har skilt seg fra hvem, og hvem som har låget med hvem, og hvem som er unge som har gjort noe dumt, og alt det andre. Og jammen meg, så blir du et samfunn på den måten. Altså, det er den måten vi henger sammen på. Ikke på de der, nå skal kommunen her diskutere det store spørsmålet, men gjennom alle de små samtalene. Og der har biblioteket en enorm rolle, og jeg tror at biblioteket kan gå og ta den rollen, sammen med dannelsen, sammen med folkeopplysninger. Og mens andre ikke vil drive folkeopplysninger, så skal vi si at vi gjør det.
Nasjonalbiblioteket driver med det, men det driver Folkebiblioteket også med. Og da går vi et hakk over de 6 milliardene, for da går vi på samfunnsoppdraget vårt og hva samfunnet vil ha. Og jeg tror fortsatt, og det kan være at jeg naiv, jeg har vært det før i livet, men jeg tror fortsatt at dette har stor oppslutning blant folk i Norge. Og jeg tror at besøkstaler og fornøydheten og interessen for bibliotek som du finner i brukstaler gjenspeiler det på et eller annet nivå. Og så er spørsmålet, hvordan skal du få det til å bli kroner og øre i budsjetter? Det er et svært godt spørsmål, som andre tar seg av, men det vil legge til at 48 millioner i året i 10 år er en halv milliard i tillegg til de kommunale budsjettene, i tillegg til de fylkeskommunale budsjettene, ut i biblioteksektoren. Det er faktisk jækla mye penger når det ikke er drift, vel å merke. La oss være litt konkrete. Vi vet at vi har en kulturminister og en regjering som liker at privat og statlig kapital skal gå hånd i hånd. Det har vi sett på flere felter. Er det tenkelig at biblioteket er nødt til å finne seg litt private lekekamerater for å kunne bestå som vi består nå, Bård Vegard? Altså, jeg vil ikke liksom virke veldig sånn gammeldags og tverr, men hvorfor i all verden? Altså det mest, etter min sånn, er det største villsporet i nye regjeringens kulturpolitikk, den ideen om at private skal kunne være en viktig finansieringskilde for kultur i Norge i fremtiden. Men bare, sånn, bare kikk på de bevilgningene du snakker om, den såkalte gaveforsterkningsordningen. Noen helt få millioner kroner, som ikke, altså med, for noen helt få museer kan spille en rolle, men der de fleste der, sannsynligvis tar ut den gevinsten uansett av private, og der det sånn at de bevilgningene da, det skal følges med offentlige kroner og binde opp hva vi bruker offentlig, demokratisk bestemte kroner til. Men først og fremst, det, sant, kultur er ikke en målbar verdi som privat næringsliv vil ønske å betale for. Det er tegn på sivilisasjon at vi har bestemt oss for å gå sammen og si at det er så viktig at vi finansierer det over skatteseddelen og bruker ganske mye penger på det. Og den dagen man går inn i den ideen, at biblioteken jo, for å vokse, så må de også ha litt sånn gaveforsterkning eller et eller annet private ekstra bidrag rundt omkring i Norge. Den dagen har vi tapt, kjære dere. Og det er derfor jeg synes Aksel har holdt et klokt innlegg i sted. Og jeg vil også si, sånn, hvorfor er bibliotekene der? Av og til begynner der. Da vil jeg si tre ord. Folkopplysning eller dannelse, eller hvilket stort ord vi bruker. Veldig bra sagt. Fellesskap. Ja, veldig bra sagt. Men jeg vil legge til en ting. Kunnskap. Det er avgjørende for kunnskapsnasjonen Norge, og i tillegg til de biblioteksformene vi har vært innom, så skolebibliotekene og forskningsbiblioteket er en kjempeviktig del av det. Det er bare at den her, sant, det er ikke bare en begrunnelse som ligger der. Den vinnes eller tapes hver eneste dag overalt i Norge. Og over en dag så er ikke det gevinsten eller tapes så stort, men over 10 år eller 20 år så kan det bli det. Og derfor er det den kampen som skal vinnes, ikke kampen om 15 millioner fra en eller annen privat sponsor. Liksom. Det er bare peanuts og helt uviktig. Lotte, offentlige penger kontra private penger i dansk bibliotek. Dere har sett litt på dette der. Der er ikke mange private penge i de danske folkebiblioteker, men det er noget af det, som der bliver større og større fokus på. Netop for at få være medfinansieret til nogle af de aktiviteter, som der ikke er råd til. Så vi ved ikke så meget om det, vi ved ikke præcis, hvor meget der er, men det er noget, som der i biblioteket som er, i hvert fald kommer til at være større fokus på. Mm. Aslak? Ja, nej, det er i vanlig, ordinær biblioteksdrift i Norge, så finnes det, så vidt jeg, meg bekjent, ikke en eneste krona. Og det ligger i lovverk også, at private, at nasjonalbiblioteket og bibliotekene er offentlig finansierte. Der du ser private penger i biblioteksvirksomhet i Norge i dag, det er for eksempel her. Altså det er når biblioteket går ut og lager en festival, for eksempel sammen med andre aktører, når du gjør noe større, så kan det ofte være private sponsorer av sparebankene med, eller noen andre lokalte med på kapittelfestivalen eller andre ting. Og det oppfatter jeg egentlig som helt uproblematisk, fordi at du går ut og gjør noe sånt. Når det gjelder hva som ligger, så har jeg i hvert fall ikke til nå hørt noen rykter om at det finnes noen planer om å endre dette.
sånn som det nå. Det har ikke vært noen diskusjon I Stortinget om det, og det har ikke vært... Regjeringen ville fortalt deg om det rykte, hvis det... det kan godt være, men jeg vet at dette lovfest, altså gratisprinsippet og offentlig finansiering og lovfest, altså jeg tror nok vi må få en litt større politisk debatt enn en bibliotekstrategi for å endre det I Norge, PT. Samtidig så vet vi at det ene regjeringspartiet, Fremskrittspartiet, har snakket om brukerbetaling, og Minerva-kretsen har forsvart dette synspunktet. Så det jo ikke helt utenkelig at det kan komme opp igjen. Eller vet du noe som vi ikke vet? Nei, altså, jeg vet jo ikke. Dette hva som diskuteres, og hva folk diskuterer, så alle her vet jo hva jeg mener om dette. Altså, det ingen som mistenker meg for noe, men poenget at det skjer, jeg ser ikke noe til det, det ikke varslet noe, det ikke blitt tatt opp på Stortinget. Så selv om Minerva og Fremskrittspartiet diskuterer noe, så må det innom Stortinget før det blir en sag I alle fall. Så man forventer at diskusjonen kommer der. Dette synes jeg var veldig vanskelig. Jeg synes det var veldig vanskelig å snakke her. Da tror jeg ikke jeg sier mer. Det merkes på hva jeg kalte på seg. Men jeg tror to ting greit å si. Det ene at det ingen problem om det finnes noe samarbeid, type litteraturfestivaler og andre ting, eller noen private finansierer et eller annet møte eller sånne ting med biblioteker. Og I motsatt enn, jeg har heller ikke hørt om noen planer om å liksom en sånn offentlig-privat samarbeid I omfattende grad med biblioteker. Men jeg tror, hvis vi tenker litt sånn mer langsiktig, så tror jeg ikke vi skal undervurdere et viktigere element I det, nemlig det jeg oppfatter at regjeringen prøver på I kulturpolitikken, det å dreie et bilde fra at kultur I all hovedsak offentlig finansiert. Altså, vi finansierer jo privat når vi kjøper en plate eller en bok og sånn, men altså at en kulturinstitusjon I all hovedsak offentlig finansiert, til et bilde I hodene våre at det litt dumt at det offentlig finansiert og sånn. Det ville vært bedre om det kom flere private inn, og det mulig å få til. Og så prøver vi på noen felt, og da kan vi kanskje forvente det på flere felt. Og om noen år, så det sånn at museer og noen andre har klart det bittelitt. Hvorfor klarer ikke biblioteken det? Det litt mindre lønnsomme, det bare offentlig finansiert, det litt dårligere. Det her synes jeg vi skal være mer opps på. Og men det sånn, det en tankekamp, en ideologisk debatt om hva slags kultursektor vi skal ha I Norge. Jeg har ingenting imot å samarbeide på forskjellige slag, men at offentlig finansiering må være hovedmodellen, og at det der de store pengene må komme hvis vi synes kultur viktig, det mener jeg for seg. Det var en sentral debatt I år. Kort replikk, Aslak. Jeg tror I dette ser du inne på noe veldig viktig på, Vegard, og det igjen tilbake til det jeg sier, hva tenker folk om bibliotek? For jeg tror den farligste tanken som finnes om bibliotek, dette det noen av dere har vært og holdt med å ha forhold om dette mange ganger, men det rundt å snakke om det, men noen av den farligste tanken at man tenker på en eller annen måte at bibliotek noe vi kan ta oss råd til, fordi at vi har olja, eller fordi at vi en slags sånn siste rest av en slags sovjetsosialistisk, sosialdemokratisk Gerhardsen-plass, hvor vi holder liv I denne type ting I 20 år etter at markedet egentlig har tatt liv av det. Fordi at man da gjør bibliotek til et slags, enten en slags sosialstønad, en slags nav for ungdom og innvandrere og andre, eller til noen slags sånn ting man kan ta seg råd til, og ikke det faktisk nemlig blodårene I det kulturelle systemet og det demokratiske systemet I Norge. Så det du inne på der handler for meg på en måte om hva det, hvordan ser vi bibliotek, og hvordan tvinger vi andre til å se bibliotek. Og jeg tror at denne ideen finnes. Jeg tror ikke den uttalt så ofte, for jeg tror folk opplever det som litt sånn stygt å si det. Stakkars bibliotekarer, man må ikke snakke stygt om dem. Ikke si sånt, men at folk har en eller annen sånn idé bak, og den må vi ta opp, sånn som du gjør nå, og konfrontere den. Fordi at realiteten andre det, så må vi samtidig forme bibliotekene I tråd med det. Og da tenker jeg at hvordan vi skal sikre digital tilgang, altså for meg den største utfordringen nå, hvordan I helsike skal jeg klare juridisk, økonomisk og praktisk å flytte det digitale biblioteket til Nasjonalbiblioteket ut I 428 folkebibliotek? For det kan være avgjørende for hvordan biblioteket oppfattes I fremtiden. Men hvordan I helsike skal jeg få til det? Det er for meg et stort spørsmål. For det handler om hva slags institusjon du har, og om du opplever enten du 15 eller 70 at du rent demokratisk har tilgang til ressurser når du går I bibliotek som du ikke har andre plasser, og om du har samme tilgang når du I Ørsta eller på Svalbard som du har når du I Oslo eller I Rana sånn, det tror jeg I forhold til formingen I hoved, så tror jeg det ekstremt viktig, for det øyeblikket du har det og du får noe der, du ikke har en annen plass og som tilhører denne tid og ikke 40 så vil også bevisstheten rundt hva det forhåpentligvis endre seg. Vi skal begynne å avslutte. Lotte, du skal ha møte med Norsk Bibliotekforening nå etterpå og fortelle om din tenketank. Hva tror du
vi i Norge kommer til å finne når vi får vår egen tenketank. Bortsett fra at vi ikke må nevne 6 milliarder, selvfølgelig. Jeg håper, I finner jeres egne 6 milliarder, I hvert fall som en øvelse, mere end en ellegyldig sandhed. Jeg tror, det vil være... Jeg tror, I vil få to perspektiver. Jeg tror både, I vil få noget, hvad skal man sige, noget biblioteksfaglig viden, som kan bruges i udviklingen, og kunne, hvad skal man sige... hvor I kan omsætte jeres, hvor bibliotekerne kan omsætte, og bibliotekarerne kan omsætte deres kernefagligheder på nye områder og nye udfordringer. Og så håber jeg da også på, at I kan finde jeres egne 6 milliarder og få skabt den politiske debat og den politiske opmærksomhed og den bredere, hvad skal man sige, stillingstagen hos befolkningen omkring, hvad de tænker, at bibliotekerne skal bruges til i fremtiden. Du sa det også til meg I sted at den modellen dere har lavet med bibliotektenketanken kanskje også kan brukes på andre kulturfelter. Ja, det er noe det som vi I hvert fall har haft I tankene, det er ikke kun å ha en bibliotekstemme, men å ha en sterkere kulturstemme, fordi vi skal si utfordringene er jo meget identiske. Så vi håper på et tidspunkt å kunne arbeide på, det har vært noen initiativer I gang allerede I Danmark, på å lave kulturens tænketank for museer, teatre, musik, og på den måde få arbeidet med noen av de her metoder, og på noen av de her måder, som vi har gjort innenfor bibliotekene. Siden vi ikke har noe høyre folk hverken I panelen eller salen, så får vi gi et sluttord til både norsk venstreside og norsk stat. Bård Vegard først. Nei, først sier jeg at, altså jeg bare det med tenketanken I Danmark, jeg kjenner overhovedet ikke til, jeg visste ikke at den eksisterte før jeg ble invitert til denne debatten her. Og det kan godt hende en spennende idé. Jeg ville, som en slags intuisjon da jeg har, så ville kanskje det å ha noe lignende, men som så liksom kunst, kultur, kunnskap, utdanning enda bredere sammen enn det kan hende dere gjør det. Det hadde jeg virkelig syntes var interessant, liksom, som kunne utvikle deg siden I politikken, som ofte liksom ikke så mye oppmerksomhet I de store politiske tenketankene. Så for øvrig, jeg bare vil si at det veldig hyggelig å være her og se så utrolig mange mennesker, eller utrolig mange kvinner da, for å være helt precis. Og du mann, som det var et par til stede, men at det mye folk her, og jeg har hatt den veldig store gleden, og altså, siden jeg ble kulturpolitisk talsperson I SV etter sist valg, så besøkte jeg det biblioteket, type 10 stykker, og så hadde jeg æren av å sitte I juryen for utnevning I årets bibliotek med Marianne og Vidar her, og det var, jeg har sikkert sett smørsida, ja, men det jo utrolig mange flotte, moderne, spennende bibliotek som gjør sinnssykt mye bra da. Så kanskje vi avslutter med det. Jeg kan bare legge til at forrige uke så kom nyheten om at årets bibliotek nødt til å redusere åpningstiden med 1 time per dag på grunn av kommuneøkonomi I Molde, så har dere fått med dere det også. Det virkeligheten etter prisen. Ja. Aslak, siste ord. Shame on them. Jeg vil si to ting. Det ene I forhold til tenketank, så deler jeg nok på Vegard, siden litt sånn, jeg kjenner ikke så godt til det, og jeg ikke helt sikker på om det nødvendig, men hvis vi skal ha en tenketank, så tenker jeg I alle fall at det du sier, Lotte, som jeg synes interessant, det å få andre stemmer til å diskutere bibliotek, og til å engasjere andre folk. Fordi at, det noe jeg vet, det har vært nasjonalbibliotekar I 8 måneder, så det at de som bibliotekarer I Norge og så opptatt bibliotekspolitikk, de møter så mange ganger I året og snakker om akkurat det samme og hører det samme innlegget fra fylkesbibliotekene, fra storbibliotekene, fra bibliotekforeningen, fra nasjonalbiblioteket og 4-5 andre organisasjoner, så ofte at de faktisk kan hverandres innlegg uten at. Så vi har ikke noe behov for å samles for å si det til hverandre en gang til, det vi pleier å si. Det helt sikkert. Så hvis det skal være noe vits I, så må det være noen andre som diskuterer, og andre som trekkes inn. Det synes jeg viktig. Og så synes jeg det andre å si at nå kommer bibliotekstrategien ganske snart. Den kommer til å gå i kamp med mange av disse tingene her. Og, si litt mer om det. Ja, jeg kan si at jeg gleder meg som en unge til han kommer, sånn at jeg kan begynne å snakke igjen og jobbe med han. Men det poenget at det mye av dette skal vi utvikle og gjøre noe med, I hvert fall de tingene som jeg snakker om, når bibliotekstrategien på plass. Og så det en ting til, og det siden det mange bibliotekarer her, som jeg synes ganske viktig å si, de siste menneskene man skal spørre om hvordan det går med biblioteket, bibliotekarer. Da kan man slutte og snakke så utrolig negativt om alt som har bibliotek å gjøre, alt dekt. Altså, når jeg drar rundt
og forteller om biblioteket som suksesshistorie, så blir bibliotekarer glad, men alle andre sier, hvorfor sier dere ikke, hvorfor sier man ikke det oftere? Poenget er at vi, biblioteket er den kulturinstitusjonen, den samfunnsinstitusjonen, den offentlige tjenestytteren i Norge som står seg best blant folk i Norge, som mest populære. Altså det helt sånn, vi snakker om oppi 90% som kjempefornøyde i biblioteket. Det vil si at de som ikke bruker biblioteket engang, de også superfornøyde. Så det et eller annet, og så bruker vi 80% av all tid på å krangle om e-bok, som utgjør 1% av omsetningen av norske bøker. 1%! 80% av alle diskusjoner, oppslag og alt som foregår handler rundt det, for der har vi størst problemer akkurat nå. Så nå må vi jammen snakke om det. Men poenget er at forutsetningen for at dette skal virke, er jo at man forteller hvor jævla bra det er. Sånn som på Vegard gjør nå, at den, hvis ikke bibliotekarene snakker om det, hvem skal da fortelle det? Hvem skal da snakke om det? Så det et eller annet her med å ha trygghet på at det en gjør er enormt bra, det verdsatt, og det virker i motsetning til NAV. Så virker dette veldig godt. Tusen takk.